Hei sånn, dette er Spider, og nå skal jeg vise litt XCOM Enemy Unknown. Jeg har nettopp skutt ned en liten UFO. Skal vise litt hvordan tactical gameplay funker i det spillet her. Så jeg har skutt ned en UFO, velger UFO Crash Site. Sender jeg Sky Rangeren min, det er den som frakter alle folka, og her er folka mine. Major Anne Crash Andersen. Hun er en heavy som løper rundt med frag grenades. Så har du løgnant Kevin Thunder Barske Brutus. Løper rundt med medikit. Kaptein Boye Loki McBoyesen. Han har scope på sniperen sin. Fordi det hjelper. Kaptein Mr. Clean Petit. Han der har jeg ikke customisert seg selv. Bortsett fra utseende og loadout. Alle de andre har jeg laget navnene til. Som det er venner av meg. Boye og Kevin og Anne og kvinnen min Esther og Emilie. Men de har fått kallenavn på grunn av ting de har gjort. Som major Esther Twitch McEstersen. Hun har hatt kjappe reaksjoner og skutt ned en haug med aliens. Hun er altså med noe som gjør at hun kan ta ned aliens i nærkamp, og det er det hun skal prøve å gjøre på det oppdraget her. Og så til slutt, kaptein Emilie Witchy Emiliesen. Hun er også en sniper. Så da skal jeg sende de av gårde. Her farter de av gårde over hele jordkloden, fordi det er lettest når man har en sånn skil. You'll be heading into Japan for the next mission. It looks like the aliens went down in a sparsely populated area. If there are civilians in the area, I hope they stay clear. Ok, finn UFO-en. Skyt alle sammen. Ikke skade romskipet. Og hvis jeg finner... Central, this is Big Sky. Yes, og hvis jeg finner, finner en alien som er lagd av nesten rein energi, han ser spesiell ut, så skal jeg prøve å ta ned han i close combat. Så det første jeg gjør nå, er å sende... sende sniperne mine litt langt fram. Contact. Oi, faen. Vanligvis pleier jeg ikke noe så tidlig. Men de er så langt unna, da rekker jeg å få fram de andre. Skal vi se. Har jeg en sniper til her? Skal vi ha support-duden vår, han som er medic. Han kan gå og stelle seg bak snaperne. Og velge noe som heter Overwatch. Det gjør at han skyter på ting som beveger seg innenfor siktet hans. Så han kan stå og passe på dem. Heavy-duden, Kevin Barske Brutus. Han kan løpe litt fram. Og det kan strengt at Esther McEstersen også. Jeg har født der oppe, så da kan jeg stå på den siden her. Forhåpentligvis er det ikke alt for mange bad guys til høyre. Og så helt til slutt, Anne, som kan få stelle seg i kort. Ok, det er en helm der, som hjelper han med en slags mind meld, så han sitter mye bedre akkurat nå. Rømmer seg på Emilie. Boye. Men Boye greier ikke det. Vi skal se om Boye klarer å ta igjen.
Bye-bye. Ja, sorry, det var jeg som fikk en telefon, så jeg bare flytta han supportduden min lenger opp så lenge. Her var det en alien som døde mens jeg var i telefonen. Det var skitkult. Nå skal sniperen Emilie ta og løpe litt nærmere. Det var supportduden Kevin, ja. Lululul. Det var bare jeg som ikke helt følte med. Skal vi se. Esther er ganske gæren i huet sitt. Hun har en ability som heter Run and Gun. Going in for the kill. Som gjør at hun kan løpe veldig langt før hun skyter. Og nå, bare for å være helt sikker. Ja. 100% sjanse til å treffe. Go for it. He's down. Yes, he's down. Kjempeåsom, da kan de andre bevege seg en litt sånn halvtrykt i hvert fall. Passe på å bevege dem i cover, for plutselig så er det noen aliens der. Og det er ikke alltid like koselig. Nå er det sniper Emilie sin tur. Sniper Boye gjøre greia si. Der var det ikke noe cover. Da kan han like så godt løpe bort hit. Mens supportduden vår, han kan beine skikkelig langt og fremdeles ha muligheten til å gjøre en action. Løpe dit og gi litt dekning. Overwatch. Kevin Barske Brutus også gjøre. Overwatch. Og så må Esther komme seg i cover. Så hun kan liksom godt løpe bort hit. Det er jo litt spesielt. Jeg vet ikke om det er skikkelig mange som er inne i det romskipet, eller hva som er greia, men det finner vi ut. Pass på å få med baktroppen vår fremover, sånn at vi ikke dør helt fullstendig. Han kan bare løpe bort til den døra der. Han er en supporter som kan heale seg selv. Og mens han står der, så kan han ta den forsiktig ta og løpe den døra. Oi! Ja, der er det energibeiste som helst skal tas i livet. Enemy in sight. De der derimot, de skal bare dø. Damn it!
men dessverre så var det et romskip i veien. Det var fordi han var i Overwatch-mode, at han kunne bare begynne å fyre løs når han kunne. Vi ser, Esther har muligheten til å stønne det der... den alien der. Så hun må nå frem til henne. Men for å nå frem til henne, så må hun først komme seg i cover ganske nærme. Skyter han, ser du sånn. Så da kan hun bare gjemme seg litt ekstra i kobben. Jeg vil ikke at hun skal skyte han bare fordi han beveger seg. Han skal tas i livet. Ok, Mindbell. Hvis jeg dreper han, så dør begge de to. Men han der er ekstra flink og tøff. Hvis han dør, så skjer det ingenting spesielt. That all you got? Han er veldig flink til å skyte, men ikke flink nok. Ah, prøver å skyte på Emilie. Emilie har allerede satt seg i en bra forsvarsposisjon. Så hun gadde ikke bli treffet i dag. Skal vi se... Hvordan kan jeg lettest treffe han? Kan jeg skyte han gjennom her og der? Nå må prøve seg. Ja, men det kan du prøve på. Go! Ja, gjorde ingenting at det var et romskip i veien. Han bare skjøt rett igjennom. Så er det Esther her. Skal vi se om hun får... stønne han duden. Esther er gjerne i huset sitt. Kom igjen. 70% sjanse. Arka! Excellent work! We'll begin analyzing this new artifact as soon as you return. Nydelig. Og så kan Anne løpe inn og rydde opp den lille dritten som er igjen. Kom igjen. 53% sjanse. Det går fint. He's down. Another day, another successful operation. Jeg kunne ikke planlagt det der bedre selv. Vent, det var jeg som planla det. Jeg kunne ikke regissert det bedre selv, var det. Så ja, det her var en runde i XCOM Enemy Unknown. Det er sånn det taktiske gameplayet er. Jeg synes det er dritkult. Alle har forskjellige egenskaper. Nå drar vi tilbake til basen. For det er ikke bare løpe rundt og skyte som er det store målet. Oi faen. Jeg må ignorere Alien Abductions, fordi jeg er rett og slett ikke hjemme, så jeg kan dra dit ennå. Is that all that's left of the specimen we attempted to capture? Yes. I believe we may have found the source of the strange readings we picked up when we first encountered it. What is it, Doctor? We're not exactly sure. It's organic in nature, yet highly magnetized, and it appears to resonate very faintly within a specific electromagnetic spectrum. It is currently unclear how or... Perhaps that's because this is outside your field of expertise, Doctor. If what you're saying is true, this object is an antenna, one that's receiving a signal. That signal? Can we trace it? No,
At least not yet. We would first need to determine its encryption algorithm. My team can handle that. In that case, I will focus on constructing an interface between this object and our global communications array, which we'll need to trace the signal. Then it looks like researching this crystal should be our top priority. Ja, riktig. Det var kjempekult, for nå fikk jeg oppnådd kjempemye, bare fordi jeg klarte å ta han til fange. Det var Esther som gjorde det, og Esther har nå blitt promotet til Colonel. Som du ser, her ser du hvor mange oppdrag de har vært på. Esther har vært på flest oppdrag av alle, og knertet 33 bad guys. Anna har knertet 24, Emilie har snipet 17, Boye har snipet 16, og Kevin Thunderbarske Brutus har knertet 12. Så nå, når Esther har blitt promotet til Colonel, så får hun en spesialegenskap. Altså, hun er jo max allerede, kan bare velge én på hvert nivå. Hun kan være immun mot critical hits. Det er kjempekult. Og hun kan få ekstra critical damage når hun sprinter inn for å knerte noen. Det er også kjempekult. Jeg stoler på at armoren hennes er tøff nok, sånn at hun bare trenger å gi ekstra critical damage. Så yes, da ser du også hvordan den oppdragsskjermen ser ut når du er ferdig med et mission. Her er det jeg fikk når oppdraget var ferdig. Og her er basen min, som jeg driver og bygger ut med masse alien tech og alien artifacts og greier og greier. Men yes, da har jeg vist frem XCOM Enemy Unknown. Håper du synes det var kult. Legg en kommentar og alt det der. Toodles!